Noen spørsmål er lett å besvare. Det vi skal ta for oss nå er ikke veldig lett, men det er allikevel en del betraktninger vi kan gjøre oss. Og spørsmålet, det lyder slik: hvorfor tillater Gud at onde ting skjer? Spørsmålet er ganske naturlig, fordi dersom Gud er allmektig og bare kjærlighet, hvorfor tillater han da all ondskap som vi ser i verden, all lidelse? Kunne ikke Gud bare stanset dette? Noen opplever kanskje at nettopp dette spørsmålet, som vi kaller for teodiseproblemet, eller det ondes problem, hindrer dem fra å kunne tro at det finnes en kjærlig Gud. Vi skal se litt på dette spørsmålet, men utfordringen er at det finnes ikke noe endegyldig og klart svar. Men noen forsøk kan vi gjøre. Det er mulig at Gud i sin visdom har noen grunner til at det onde skjer i verden. Grunner som vi ikke forstår, og som vi ikke har innsikt i, men som troende kan vi være sikre på at uansett hva som skjer, så hviler vi i Guds hender. Han er et fjell vi kan fly til. Han er vår tilflukt, uansett hva som skjer. Den egentlige grunnen til det onde i verden er syndefallet. Da mennesket fikk befaling i Edens hage om å lyde Guds vilje, ikke spise av treet til kunnskap om godt og vondt, så valgte det å ikke lyde Gud. Det fikk konsekvenser, ikke bare for de to menneskene, for Adam og Eva. Det fikk konsekvenser for hele etterslekten, og ikke bare for menneskeheten, men for hele universet. Hele universet og den verden vi lever i ble underlagt en ondskapens prinsipp. Det onde kom inn i verden, ikke bare gjennom synd, men på alle mulige måter. Den jorden, det paradis som hadde vært et fantastisk sted å leve, begynte å bære torner og tistler. Derfor kom altså det onde inn i verden gjennom syndefallet. Når Gud ikke stanser det onde fra å skje, så er svaret at vi mennesker har en fri vilje. Vi kan selv velge det onde eller det gode. Men bortsett fra det vi mennesker velger og ikke velger, så er det ting i verden som skjer, som oppleves ondt og som er ondt. Gud har sendt sin sønn som en løsning på ondskapen. Og Gud vil forandre verden og ta det onde ut av verden gjennom hvert enkelt menneske som sier ja til han, og hvert menneske som tar imot den frelsen som er i Jesus Kristus. Til slutt vil vi oppleve at Gud har seiret over det onde. Så er det heller ikke slik at for den som tror, skjer bare godt. Også den som tror kan bli møtt av det vonde, møtt av lidelser. Det er ikke et tegn på at man er ute av Guds vilje eller er ute av Guds hånd. Gjennom alt som skjer kan vi hvile i Guds faderhånd. Et annet spørsmål som er knyttet opp til dette, hvorfor Gud tillater onde ting å skje, er spørsmålet: straffer Gud mennesker gjennom det onde, gjennom katastrofer? Til det vil jeg gi et tydelig svar: nei. Gud straffer ikke. Straffen
ble lagt på ham, altså på Jesus, for at vi skulle ha fred. Men det er mer å si om dette, og da skal vi lese Lukas evangeliet, kapittel 13. På denne tiden var det også noen til stede som fortalte Jesus om de galileerne som Pilatus hadde tatt liv av, og latt deres blod blande med blodet av slaktofrene deres. Jesus tok til ord og sa til dem, «Tror dere at disse galileerne var større syndere enn alle andre galileere, siden de måtte lide dette? Jeg sier dere nei, men hvis dere ikke omvender dere, skal dere alle omkomme på samme måten. Eller hva med de 18 som tårnet i Siloa ramlet ned på og drepte? Mener dere at de var større syndere enn alle andre mennesker som bor i Jerusalem? Jeg sier dere nei, men hvis dere ikke omvender dere, skal dere alle omkomme på samme måten. Når noe vondt rammer oss, er det ikke Guds straff, men det er samtidig en advarsel om å vende om til Gud og holde seg nær Gud. Så er det en stor bibelsk sannhet at Gud beskytter sine. Guds velsignelse virker beskyttende, og Gud kan ta bort sin beskyttelse. Hvis ikke Gud vokter byen, så våker vaktmannen forgjeves. Så derfor, når ondt skjer i verden, så ikke tenk det er Guds straff. Men samtidig er det en påminnelse om at verden ligger i det onde. Det å oppleve vanskeligheter, ondt, lidelse, er inkludert i det å leve etter fallet. Å leve i en verden hvor ondskapen rår. Men det er en Gud som står bak det hele. Gud har ikke skapt oss som roboter, som kan tvinge oss til bare å gjøre godt, gjennom det løse det ondes problem. Det er som det står i Hebreerne, ennå ser vi ikke at alt er Jesus underlagt, men en dag skal vi se det. Derfor, et svar på det ondes problem, et svar på hva som ligger bak lidelser som skjer i verden, må vi nok vente med til vi kan forstå mer og er i stand til å forstå mer. Men inntil videre må vi slå oss til ro med at uansett hva som skjer, så er vi i Guds hånd, og han har seiret. Det skal alle se til slutt. Om du har spørsmål som du vil at vi skal ta opp i dette programmet, kan du sende det til info@kanal10.no eller ringe telefonnummeret som vises på skjermen.